trenger mikrofon da. Noen har innebygd. Takk for lov for det. Jeg mener at det ikke er Jesus. Ja. Vi tar ikke den diskusjonen, tror jeg. Er det greit? Dere som har greit på det, er det greit, Bente? Dere andre? Ja. Hæ? Litt, enda litt opp. Veldig viktig at dere gir beskjed, dere som har utfordringer i forhold til hørsel også. For det, ja. Ok. Veldig bra. Jeg synes den siste sangen var så... Den kommer jeg til å gå inn på. De andre også, men altså dette refrenget, det kjente jeg, det tok tak og tenkte, her kommer du bare å synge i hodet på deg sånn. Så det liksom ble sånn utrolig, jeg var veldig glad for at du tok den også på toppen av alt det andre. Det er veldig sterke tekster og veldig sterke forkynnelse, så det er sånn, jeg har hørt historier om den der andre, hva heter den der andre, den der glade, hva var det for det? Det er hjertelig glad. Ja! Ja, altså, han har altså den her «Jeg er så glad», og har du ikke hørt den før, så bør du absolutt høre den. Men den setter seg på netthinna, altså den er sånn, du greier ikke å få den ut av systemet i hele tatt, og den er utrolig sterk, så jeg bare kom på akkurat det. Det er jo en historie på det som du vel får ta selv. Men ikke nå, kanskje? Ja, for eksempel. Vi skal være sammen i morgen også, for dere som har muligheten til det. Og da håper jeg vi får enda flere som forteller litt. Og kanskje vi får enda litt mer også fra Ulf. Så ja, i det hele tatt. Men det var ikke det jeg skulle si. Det var bare sånn, det har vært en sånn... Å komme til Harstad denne gangen har vært liksom sånn, du kjenner... At det er en brytning i det åndelige. Jeg kjente det sist nå, men jeg kjenner enda mer. Og den sangen du grei deg over etter du brukte Harstad, så synes du kjenner at, oi, vi har makt med ordene våre, vi har makt i det vi uttaler. Og jeg kan si, de trodde kanskje at Harstad kanskje ikke hadde så mye, altså byen da, men... Merkan, det er Dr. Livingston som sa det at ryktet om min død er sterkt overdrevet. Ja. Så jeg har veldig stor tro på det. Det var 10 år siden jeg kom til Harstad første gangen, helt sånn passelig forvirret, og jeg er ikke noe mindre forvirret nå. Men ja. Men vi har satt overskrift av Helligåndens gjerninger. Og ofte så snakker man om Helligånd. Og jeg tok jo en runde i går, og jeg skal ikke ta det om igjen, men det handler om på en måte, hva er den hellige ånds gjerninger? Man tenker liksom på tegn og under og mirakler og alt det her. Ja, jo da, men det er ikke egentlig på en måte, det er ikke det. Altså, hellige ånd, det er liksom tegn, under og mirakler, og det er tungetaler, og det er liksom fyr og ild og flamme, og det er liksom full fart, og jeg vet, forkynnere har jo skremt vett av folk. Med å være i sånn fyrverkeri, og man blir ganske ivrig når den hellige ånd kommer over en, men det handler også om det at enkelte blir jo vettaskremt. Hellige ånd kommer ikke for å skremme oss. Hellige ånd kommer for å opplyse Kristus. Er det en dør? Og det kan noen ganger være litt voldsomt. Og kan du si at hellige ånd, en av gjerningene da, hvis du kan si det, så er det at hellige ånd føder på ny. Og kan du si, for de av dere som vet hva en fødsel er, om du har sett det på TV eller opplevd det selv, så er det ganske voldsomt. Det kan være ganske så voldsomt. Det er ikke sånn at man er sånn, whoops, det er klopp, nå ble jeg født på ny. Ferdig. Det er veldig voldsomme prosesser når den hellige ånd arbeider. Det er en ny skapning, faktisk, som blir laget. Det er så utrolig sterkt, den hellige ånds gjerninger, hvordan han... føder et menneske på ny, og det som er umulig for mennesket, det gjorde Gud. Og det gjør Gud i dag, og det fortsetter han med, og det er som en blant
sagt at han har ikke forandret seg. Han går jo i dag den samme. Han føder mennesker på ny, og det så sterkt liksom, når man får rapporter sånn som Ild som nevnte, hun som hører trompeter på nattestid. Og, ikke sant? Altså, det sånn... Helligånds gjerninger så mye mer. Vi har begrenset det ned til noen sånn der overnaturlige greier, og jeg veldig for at Gud over det naturlige. Absolutt. Jeg tror på tegn og under og mirakler, jeg tror på at beinstopper vokser ut, jeg tror på at folk vekkes opp ifra det døde. Jeg tror på alt det der, men det ikke fokuset mitt. For noe av de største miraklene jeg har sett, at det mennesker som har blitt helbredet på innsiden. Som har blitt oppreist fra aska som folk har knust i år etter år. Og djevelen har forsøkt å knuse den. Og så kommer Gud og så skaper han et nytt menneske. Og så reiser han det opp og så bare sier han, se! Halleluja! Se hva jeg kan gjøre med et menneskeliv. Det mirakler det. Det mirakler som du virkelig bare kan. Altså når du ser mennesker som har vært helt ødelagt, som har hatt diagnoser, som folk har sagt at det der de nytter ikke, kommer aldri til å gå bra på noe som helst vis, og så de da fullt utdannet og fullt i samfunnet i dag, på grunn av den hellige ånds gjerninger. Amen. Så det må opp i dagen. Hva mulig om den hellige ånd får lov å jobbe med folk og ikke vi? For vi roter ut selv, men den hellige ånd har vært å holde på med, og det er å la den hellige ånd få lov å gjøre jobben. Og så ber vi, og så sier vi, Jesu Kristi navn, berør, elsk, gjør alt det du kan, Jesus, bare sørg for at disse menneskene får lov til å oppleve deg, og får lov til å bli gjenopprettet helt. Det den hellige ånds gjerninger. For meg så det sånn, jeg tenker, vi så begrenset. Det er sånn, Helligånd sånn, ja, liksom bare litt sånn shabba-shabba og litt, altså, det mye mer! Det en sånn kraft! Det den kraften som reiste Jesus opp fra det døde, ja! Men det jo enda mer enn det! Den Helligånd han svevde over vannene. Det var øde, det var tyst, og så taler Gud og ordet blir slynget ut! Og den Helligånd setter seg i bevegelse, og det blir da tørt land og alt dette. Det en sånn kraft! Det så mye som skjer når vi taler ut ordet, og ordet Kristus. Og når vi taler det ut, så skjer da beveger den hellige ånd seg utover byen, utover landet, utover alt. Hellige ånds gjerninger over vårt land ikke bare en hel her med tungetale, og at vi rister litt opp og litt ned, og gjør takk og lov, jeg vil gjerne ha masse av det, jeg helt i orden. Men da skal jeg se en forandring, altså jeg skal se frukt av at du har hatt et møte med Gud. For på frukten skal treet kjennes. Og nå høres det jo litt som en sånn predikant som liksom bare som skal så slå ned på alle sånne manifestasjoner av ånd. Nei, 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 dere som kjenner meg, dere vet at jeg har null filter når det gjelder den hele ånd. Det bare, uansett hva han sier, så sånn, ok, greit. Så lenge jeg vet det. Men, jeg har så mye jeg har lyst til å si. Bibelen den snakker veldig mye om altså Fader, Sønn, Hellige Ånd. Egentlig så møter du dem. Og vi veldig sånn, ja, det trygt med Faderen, Gud. Ungdom i dag, de bruker ikke så mye navnet Jesus. De sier Gud. Ja, hvilken Gud da? Sier jeg. Gud? Hvem Gud? Prøv å rope bare sier ut på et kjøpesenter, Gud! Og folk bare sånn, helt i orden. Prøv å rope navnet Jesus. Det er kraft. Det er kraft, altså. Så vi kan ikke på en måte begynne å liksom, og bare liksom dempe tingene. Det blir tryggere å snakke om Gud. Gud, liksom. Og Gud er kjærlighet og alt dette her. Og så har du liksom, så kommer dette her med navnet Jesus, ikke sant? Hvor folk bare sånn. Og så begynner du å snakke om den hellige ånd, og da det jo helt bort. Nei, nei. Men Gud og Jesus, det kan jeg få til. Men den hellige ånd, nei. Det blir for mye. Det, ok, denne dua, det var jo, det litt koselig med denne dua da, som sånn hvit og søt og snill og kan nesten litt sånn varlig og litt sånn, egentlig,
litt sånn vi slipper ut liksom hvite duer og fred og ikke sant, ja, det liksom så herlig og sånn, men utover det så kan vi ikke liksom ha så mye med Helligåndens gjerninger å gjøre. Men Bibelen sier helt klart og tydelig at han er Kristi ånd, han er Faderens ånd, han er Gud. Og hvis du utelater Helligånd og hans gjerninger ifra vår forkynnelse, fra våre kirker, fra våre samlinger, så stenger du Gud ute. Så alvorlig er det. Tenk det. Sier at ja, Gud er greit, og Jesus, ok, det går fint, men Helligånd, nei. Da stenger du Gud ute. Og da er ikke han i stand til å verken forvandle, eller å sette i frihet og løse mennesker. Han er ikke i stand til, fordi at vi binder han sin, du, hold deg ute. Du har ikke noe her å gjøre. Fordi at du, og hvis du skal hit, så må du bare være den lille dua, det er greit. Sitt der og vente, vi er klare for at du kan få lov å gjøre noen ting. Det er skremmende at vi utelater Guds hellige ånd i vår forkynnelse, i våre møter, i våre... Vi må si at det er ikke bare risting og skjelving og tungetale og tegn og under og mirakler. Kjære venn, altså... Han fødte meg på ny. Altså, dere ser meg og har kjent meg i noen år, men den jeg var... Nei. Og jeg har ingen ære. Fra det menneske jeg var til det menneske jeg er nå. Det er ikke sånn at jeg skal liksom drive og rose meg, men jeg roser meg i Kristus. Jeg roser meg i Kristus. For det han har gjort, det er ikke noe annet enn et mirakel, for jeg var ødelagt. Men Helligåndens gjerninger. Helligåndens gjerninger. Og det er... Ingen skal påstå at Gud ikke er virksom i dag gjennom sin ånd. Jeg har et sånn lite spørsmål. Så kan jeg tenke, er det et lurespørsmål eller ikke? Ja, jeg vet ikke. Det er ikke helt, jeg har liksom... Ikke sant? Jesus. Når mottok han ånden? Det står jo det noe sånn om at da han ble døpt, så kom ånden ned over ham. Men hva var det da? Hvis vi spoler enda lengre tilbake til mammaen til Jesus, så fikk hun besøk. Himmelsk besøk. Og så skal det skje noe helt umulig. Og hun lurer på hvordan i verden så skal dette gå til, da jeg ikke vet av mannen. Hun skal bli gravid. Og så sier jo da englen at den hellige ånd skal komme over deg. Og det som fødes skal kalles Guds sønn. Forsvant da ånden etterpå. Hun var gravid, og så, nei, da var det ikke noe mer ånd. Jesus, han var full av Guds ånd fra mors liv av. Fullt Gud og fullt menneske. Så er det noen som påstår at han gjorde tegn under og mirakler da han var barn? Det tror jeg ikke noe på. For det står om dette, da han gjorde vann til vin, så står det det at dette sitt første tegn gjorde han. Mm-hmm. Og det var faktisk for å vise Guds herlighet. Men det liker vi ikke å preke om. Hadde ånde fra mors liv av. Han var født av Gud. Og så kommer vi til dette punktet, ikke sant, hvor han da kommer til Johannes. Og vi kan jo slå opp da, som for... Vi skal i Lukas, kapittel 3.
kunne lese de andre plassene, men dere vet historien hvordan han kommer til Johannes, ikke sant? Og så står det det at i vers 21, Lukas 3, 21. Men det skjedde da alt folket lot seg døpe, og Jesus var blitt døpt og ba. Da åpnet himmelen seg. Og den hellige ånd kom ned over ham i legemlig skikkelse som en due. Og det lød en røst fra himmelen: du er min sønn, den elskede, i deg har jeg velbehag. Og Jesus selv var omkring 30 år da han begynte sin gjerning. Jeg bare stopper der, for jeg vil ha tak i akkurat det her. Den hellige ånd kom over ham, men hadde ikke han den hellige ånd da? Fra fødselen av, trengte han noe mer? Han har jo tross alt fulgt ut Gud og fulgt menneske, trengte han noe mer? Er det bare sånne ting som jeg bare undrer meg litt sånn? Jeg kjenner veldig mange mennesker som har frelst, som sier, ja, men jeg har Guds ånd, jeg er født på ny, jeg har Guds ånd. Jeg trenger ikke noe mer. Jeg har jo Guds ånd, jeg har Fader, Sønnen og Den hellige ånd. Ikke sant? Og da har jeg alt. Guds rike er inni meg. Ja. Er vi ikke der? At jo, når du blir født på ny, så får du Den hellige ånd. Men hva mer trenger du da? Jeg har ikke alle svarene, men jeg ser noe i skriften her om at til og med Jesus, som hadde fulgt ut Guds ånd, han måtte ha noe mer. Du fyller mitt beger, det på innsida. Du salver mitt hode med olje. Salme 23. Den hellige ånd kom over ham. Og han var ikke en due. Altså, det er mange som jeg snakket i sted om denne dua. Han var ikke en due, han kom som en due. Himmelen åpnet seg, og den har ikke lukket seg siden. Og den hellige ånd var første mann ut. Og kom over ham som en due. Og så står det at den ble værende over ham. Ja, men han hadde jo en hellig ånd på innsiden, og hvor er det jeg har tenkt meg med det her? Jo, det står om å bli fylt av ånden, og å bli fylt av ånden, og det er den biten der. Ja, men er jeg ikke fylt av ånden da? Liksom, er dette for noe? Hvorfor er det sånn, og hvorfor har jeg ikke Guds ånd da? Hvorfor må jeg bli fylt av ånden? Det er jo sånn at man kan bli litt sånn, skal jeg bli fylt når jeg har den, og så alt dette greiene her sånn. Og det er litt sånn artig, for at jeg har jo fått meg sånne interessante klokker da, som alle andre har, og sånne greier. Og det forteller meg, altså, den durer en gang i timen. Og nå har jeg liksom, jeg har blitt sånn at nå vet jeg hva det er, så jeg blir ikke å se etter. Den durer, så står det, drikk vann. Drikk vann. Og jeg tenker at etter en stund så har det blitt sånn at jeg er så vant til den der, at jeg tenker ikke over at jeg faktisk bør drikke. Er vi sånn åndelige også? At han kommer så det på meg og sier, drikk, drikk, drikk av ånden, drikk av ånden. Men vi er så vant til å høre den der, at det blir, ja, men kan ta det senere, det går fint, jeg vil ta det på neste møte, ta det senere og senere, og så blir det bare helt tørrpinnrann og uttørka kristne som bare støver etter oss. Det er noe her som jeg på en måte kanskje ikke ser alt på, men jeg tenker det at det å være bærer og være fullt av Hellige Ånd, og det å være salva av Ånden, har noen flere dimensjoner. Jesus var full av Den hellige ånd. Helt opp til dette punktet. Og så kommer ånden over ham
Og så begynner det å skje noe ting. Og i kapittel 4, og i vers... vi tar fra vers 14, så står det... Dette er salvelsen med Helligånden. Da har han blitt prøvd i troa si, på identitet og alt det her. Han har vært ute i ørkenen og blitt fristet av djevelen. Og så står det vers 14. I åndens kraft vendte Jesus tilbake til Galilea, og ryktet om ham kom ut over hele landet der omkring. Og han lærte synagogene deres og ble prist til alle. Og han kom til Nazaret, hvor han var oppfostret. Og på sabbatsdagen gikk han inn i synagogen slik han pleide å gjøre. Og stod opp for å lese for dem. Altså, dette var ikke noe nytt. Dette var det han hadde gjort siden han var guttunge. Dette var det som var vanlig. Han var aldri vokst opp i Nazaret. Slik han pleide å gjøre. Så han stod opp for å lese for dem. De ga han da profeten i Jesajas bok. Hvor mange ganger hadde han ikke vært der og lest den? Og da han hadde åpnet boken, fant han se det der det stod skrevet. Herrens ånd er over meg. For han har salvet meg til å forkynne evangeliet for fattige. Han har sendt meg for å forkynne for fanger at de skal få frihet, og for blinde at de skal få syn, og for å sette undertrykte fri, og for å forkynne et nådens år ifra Herre. Og han lukket boken og ga den til tjenere og satte seg, og alle som var i synagogen hadde øynene sine festet på ham. Og han begynte så med å si til dem, i dag er dette skriftens ord blitt oppfylt for ørene deres. Alle ga ham vitnesbyrd og undret seg over de nådens ord som lød fra hans munn. Og så kom det, og de sa, er ikke dette Josef? Det er noe med denne salvelsen som jeg har lyst til å bare pirke borti uten at jeg har den store kunnskapen. Denne salvelsen gjør at det du har gjort før får plutselig forvandlingskraft. Ja. Når du har lest dette 48 ganger, og når salvelsen kommer, så skjer det noe. Når du uttaler det, da skjer det noe med mennesker. Det er noe som er der. Så frimodig bekjennelse av
Jesus var der hele tiden. Vi får lov til å hoppe litt ut og inn. Men Jesus sa han hadde Guds nærvær. Det ble værende over ham. Og når vi beveger oss i dette her, så det jo sånn som liksom at, ikke sant, at det, når vi er hellige om sorg, når vi er ulydige, når vi er gjenstridige og stolte og stae og alt dette, så er den hellige om, han er jo her. Men dette nærværet, det lette. Når vi taler, nei, jeg kan ikke noe, jeg er ikke noe, jeg er jo for meg, og nå er så smått, det så dårlig, det går ikke. Alt dette her, så det sånn hellige om, bare sånn, salvelsen. Du har den hellige om, men salvelsen. Den sånn, plutselig når du taler, så har du liksom ikke, du vet det har makt, men det har liksom ikke, du har ikke den trua som ligger bak, du har ikke den, du har ikke den gnisten, du har ikke den spensten, du har ikke den der, hvor du kjenner at det, den hellige ånd bare gir deg det du trenger, og oppdrift, du kjenner at bare, alt er bare sånn, bare, det går rett ut og detter rett tilbake. Salvelsen. Yes, alle. Yes! Så tar jeg gitaren,
og begynner med sitt lille pling og sitt plan. Så ser jeg, kan du se at Jesus er her? Det er ingen selvfølgelig. For den dagen han døde for deg, tok han syndene dine på seg. For han har seiret, og du er fri. Og synger han denne sangen. Salvelsen. Salvelsen kom. Salvelsen traff mamma min der hun satt, og hun skjønte ingenting. Men den hellige ånds salvelse var over den sangen. Og plutselig så kaster mamma seg opp og over i armene mine og bare roper ut, be for meg! Og Gud løser deg fullstendig. Fra alle trang til noe som helst. Både fra piller og alkohol, alt han løser deg. Der og da, på sekundet, salvelsen bryter opp. Pinsefestens dag. Fram til det punktet så har ikke disiplene egentlig skjønt noe som helst. Jesus har undervist dem, de har vært på bibelskole i 3,5 år, de har ikke skjønt noen ting. Han har snakket om helgen, han har snakket om han skal dø, og han skal stå opp igjen. De har ikke skjønt noe som helst, og de er bare helt fortumlet. Og Jesus, han har jo da kommet og står jo opp fra de døde, og han fortsetter å fortelle dem og undervise. Sier at det skal gå kraft, og den helgen han kommer over dere. I det hele tatt, han hopper liksom. Og de er sånn, ja, ok, ja, greit. Og de står der og ser opp på timen, og når han forsvinner, så er det sånn. Ja, så er det også liksom som må liksom, en engelse da, til hver del står han bort på. Fordi at de er bare folk. Men så gjør de som Jesus sier, og de er samlet. Og så står det sant, med ett, så kommer det som stormer, sant, så kommer dette her. Med at da blir de alle fylt med den hellige ånd, og så viser det seg tunger som har ild på hodene deres, og de begynner å tale, og de har kraft, og de har salgelse, og det begynner å skje en hel masse greier. De får frimodighet, i stedet for å stenge seg inne, så fyker de ut på gater og streder, de snakker med mennesker, de berører mennesker, de tar valg de aldri hadde gjort før. Salgelsen bryter opp. Gjør deg frimodig. Og salvelsen gjør også sånn, ikke sant? Og de lo og hadde masse av den greien drukne. Det som, hallo, vi har drikke. Vi er jo stupfulle hele gjengen. Hvorfor sa de det? Hvorfor sa de det? Ja, takk. Og de var ikke bare fulle, de var veldig fulle. Sørg. Og hva er det som skjer når du blir så full? Du mister alle hemmelighet. Du har ikke hemmelighet med sånn, juhu, jeg kan fly, juhu. Altså, det kan ikke, altså, kan, altså når det er andre ting, så er det liksom, altså, det er, hvis, når det er andre ting, så er det sprit inn og vett ut. Men når det hele gang kommer, så er det noe helt annet. Da er det at du, ja da, folk kan tro at du er drukken. Ja da, altså jeg har vært på krabbestadiet. Men i det øyeblikket det kommer en ufrest inn døra, der ble det hellige ånd klar. Nå leker vi ikke, men det skjer. Så det er ikke noe, det er ikke noe, det er ikke noe. Sånn at du liksom tenker at alt skal bare være sånn tull og tøys. For at den hellige ånd vet hva han driver med. Så
kallelsen. Jeg kjenner at det med menigheten. Altså, Guds folk over hele verden og overalt, både den lokale og den universale og alt det der. Jeg orker ikke å diskutere den greien der. Men i hvert fall, når Gud forstår at han ga autoriteten til menigheten, til sitt folk, og når salvelsen kommer og ideen vil tale, så skjer, så lenge vi taler på linje med skriften, når ordet og ånden smelter sammen, da. Ikke våre meninger, ikke våre holdninger, men ordet og ånden, det smelter sammen, og da stadfester Gud sitt ord med de medfølgende tegnene under salvelsen. Så ok, Peter og gutta, vi har jo da mottatt, ikke sant, både ildtunger og alt som er, og så står Peter fram. Peter. Og så begynner han å legge ut ifra skriften. Ifra første Mosebok, og der står hele veien han legger ut skriften. Han kunne jo ikke preke, han var jo stort sett, han var ikke noe predikant. Men salvelsen. Salvelsen traff ham midt i planeten. Salvelsen gjorde at når han reiste seg opp og talte, så var det ingen frykt. Det var ikke noe snakk om å gjemme seg der og fornekte noe som helst. Nei, det var bare, kom igjen! Skal jeg fortelle dere om den Jesus? Og når han peker, og han taler drevet av den hellige, han drevet av denne salvelsen, så blir det så at det stakte med hjertet. Og det som var til med de hørte, plutselig så var det sånn her, dette. Hva skal vi gjøre? Hvordan skal vi bli frelst? Og jeg kjenner på det. Må jeg kunne få lov å peke sånn at mennesket blir frelst? Ikke være flink. Overtale folk. Et eller annet sånt visvast. Må det være salvelsen som berører mennesker så det stikker i hjertet sånn at de opplever at de får møte Jesus. Peter ble helt forandret. Ordet han sa fra før, han var bare sånn, ja, da var du. Når etter salvelsen kom, så bare 3000 frelst og dødt. Slakk. Salvelsen. Den setter mennesker fri. Og jeg tenkte at kjære tid, dette her må jeg jo studere enda mer, for dette her skjønner jeg jo egentlig ikke noe av. Men kanskje ikke jeg mener vi skal skjønne så veldig mye av det. Kan vi ikke bare akseptere at sånn er det bare. Vi trenger det i våre liv, og kanskje, altså salvelsen, for, altså med Jesus, så ble den værende. Sånn, tegn under mer av Gud. Vi er folk. Vi skjønner vi er ikke Jesus. Men hvis vi skal gjøre de samme gjerninger som han, så er vi avhengig av samme kraften som han. Samtidig. Ja, den hellige ånd. At den hellige ånd må få lov til ikke bare å liksom, vente på at vi skal være klare, men altså salvelsen faller på et hellig offer. Hellig offer. Tror du det er kollektbreka med meg? Det er ikke det jeg snakker om. Jeg snakker om det at vi fremstiller våre legemer som dette hellige offret. Det er vår gudstjeneste. At vi fremstiller seg, Herre, her er jeg. Med alt det jeg har. Alt det jeg har. Jeg liksom, jo, det er en jobb å gjøre, men nå legger jeg deg på alteret, så får du bare brenne vekk alt som ikke skal være der. Ta det, rens meg, lutre meg, se til at jeg blir verdt som kan brukes for å sette mennesker i frihet. En stadig i skal holde strendene. Så hender det noe med det at vi må på en måte slippe tak og la Gud få lov til å lytte og rense oss og forandre og danne oss sånn at han kan fylle oss. Salvelsen. Uten den, så
Nå har vi bare breking av foredrag. Det er ikke... Altså, musikk er bare musikk. Tomhet og alt er tomhet. Vi kan prate, og ingen reagerer. Vi kan be for folk, og ikke noe skjer. Heldigvis er Gud nådig, da, så faktisk er det folk som er frelst allikevel. Men jeg tenker at det er en forkynnelse som sier at ja, du har alt, du trenger ikke å be noe mer. Den er farlig. Og hvis du ikke tørster, hvis ikke du har noe rundt den pulsen der som sier bli fylt av ånden, du kommer inn for en situasjon og bare tenker, vet du hva, her er jeg maktesløs, bli fylt av ånden. Ikke sant? Drikke, og så i verden så er det akkurat det samme som dette her som hun sa, som jeg husker jeg var helt ny, ikke sant, så sa hun hjertet, men du må åpne hjertet ditt, Solfrid. Fint, ja. Kan noen fortelle meg hvordan jeg gjør det? Finnes det en dør her? Er det kontakt? Kan noen fortelle meg fysisk hvordan gjør jeg det? Ja, men kjære vel, det er bare å åpne hjertet sitt, skjønner du? Jeg vet ikke hvordan. Hvis dere vet det, så vær så sånn fortelle, for jeg enda så vet jeg ikke det. Jeg vet ikke hvordan du skal åpne hjertet ditt. Hvordan gjør du det? Hvis du skal bli sånn, du henvender deg til en hjertekirurg eller sånt da, jeg vet ikke, altså vi har så mye sånne metaforer og måter å si ting på, altså, hjerte, hvordan gjør det en sak egentlig, ja? Og så har vi dette her, da, om å drikke. Skal jeg drikke? Komme til meg og drikke? Ok, ja, jeg drikker bare da. Hvordan, liksom? Det er jo ikke noe jeg har opptatt med vann her, men så skal jeg... Altså, vi er sånn på en måte, så tenker vi så menneskelig. Når Jesus hadde gjort brødunder, ikke sant? Så etterpå så skulle de på båten, og så spør Jesus som snakker om det, så sier de, er det han sier, vet du at du ikke har brød? Altså, vi er så... Vi trenger faktisk hjelp av Guds salvelse, Guds hellige ånd også, til å vite hvordan vi skal åpne hjertet, og hvordan vi skal drikke. Hvordan drikker jeg? Vi har forskjellige måter å gjøre det på, og vi er forskjellige mennesker. For eksempel bønnelivet mitt er sånn, enkelt er sånn, ja, vi kan be i 40 timer, og jeg er sånn, jeg somner på bønnemøte. Jeg beklager, men jeg gjør det. Jeg er sånn, kan vi, er vi ferdig snart, nå kan vi gå hjem, liksom. Og så kommer salvelsen. Og da er det sånn, skal vi hjem allerede? Kan vi ikke bare fortsette? Man i masse for det. Kom igjen, Jesus. Og så har du svømmebøttet som ikke er så veldig salva da. Å, Jesus. Man måtte tro om du kanskje kunne tenke deg å komme ned og legge hendene. Jeg skal ikke kritisere folk, men altså, jeg er litt sånn... Jeg synes det er jo greit å være litt ærlig, og det kan hende bare jeg som har det sånn. Du koser deg glugg i hjert, kanskje, men at jeg trenger salvelse. Da lukker jeg. Da lukker jeg, da. Åh, ærlig, da lukker jeg, for den kjenner jeg igjen. Men, for mitt vedkommende, som privat, når jeg leser skriften, og jeg leser sakte, Lisbeth, du fortalte her på torsdag om at du hadde gumlet på ord etter ord etter smakt på dem. Hva betyr det ordet her? Hvordan liksom? Og det kjenner jeg, det trigger. Det trigger et eller annet. Det er sånn, altså, jeg vet ikke om det går an å drikke ordet, men det er i hvert fall for meg så er det sånn her. Jeg kjenner jeg blir tørst, jeg kjenner jeg blir, det er et eller annet i meg, men jeg smaker. Ikke sant, sånn der. Herrens ånd. Og så er. Og han skal ikke komme. Han er. Over meg. Er det? Jo, faktisk. Ikke sant? Og så tykker jeg, og så koser jeg, altså, ikke? Og så kommer jeg så kjenner jeg, nei, han er jo ikke det. Men da trigger det bønnelivet, og sier, herre, jeg trenger min ånd, så kunne be, at jeg kunne gjøre.
sier tenk om. Tenk om. Og tenk om jeg får lov. Og når jeg bare liksom roer ned og tar det liksom der. Og så er det noe i meg som er sånn, nei! Men jeg tørster etter sjele for Guds rike. Jeg tørster etter å se at mennesker blir satt i frihet fra rusmidler, fra forskjellige typer avhengigheter. Jeg tørster etter å se at salvelsen bryter åket i menneskers liv. Jeg tørster etter å se Guds kropp fylt av den hellige ånd. Salvelsen skal ansatt. Det tørster jeg etter. Det driver meg. Drevet av ånden jeg klarer ikke langt her. Og det veldig ofte så er det sånn at jeg kan preke. Jeg tenker, hallo, er jeg helt alene? Og plutselig så er det noen som tar fyr. Og så er det noen som bare løper med det. Og da er det bare sånn, yes, da tar vi ett møte til. Og ett møte til. Og plutselig så er det noen som tar fyr igjen. Og så er det noen som løper. Og så kjenner jeg til, yes, ikke sant? Det er flere av dere jeg kjenner her. Jeg vet dere har vært på en kjempevandring. Jeg vet dere har vært liksom fra... Liksom, at det kanskje ikke har vært helt der, at jeg bare tenkte, ja, det er greit med et fader vår. Og så plutselig midt under et eller annet møte, så har det liksom bare vært full fyr, og bare, du ser hvordan Helligånden bare jobber, og hvordan den strålende gleden kommer, og hvordan ansiktet skinner, og bare kroppen, alt bare gnistrer, og så salvelsen som bare bryter, enhver depresjon, enhver plage. Og det er liksom, når du ser det der, så tenker jeg, dette er for alt Guds folk. Ja, men amen. Dette. Ja, men. Så da er spørsmålet liksom. Skjønner vi at vi tørster? Skjønner vi at vi trenger det? Jeg skal ha dette hele tiden. Det er fryktelig slitsomt. Ja, men så det. Ikke så alle er ikke så høylytte som noen av oss. Vanligvis er jeg ganske stille og rolig. Er det? Vanligvis? Ja. Men jeg kjenner at det griper, ikke sant? Det er avhengig av en salvelse. Og vi er så avhengige av den. Altså, ja, vi har Helligånd, ja, vi har Guds nærvær, ja, vi har Jesus, og vi har alt det her. Men den her enorme her, hvor vi kan si, her er sånn her oppe meg. Han har stått av meg. Ikke sant? Der, hvor du kan kjenne at det var, at det lenker og bånd, det brytes der og da. Vi må få se det. Jeg bruker ikke å bare fylle søndager, eller hva som er. Altså, det er ikke noen vitser. Da kan vi jo begynne å strikke klubb, jeg vil. Det går jo ikke an. Jeg har ikke helt lagt tålmodighet etter sånt. Men hvis Harsha skal oppleve Kristus, salvelsen. Amen. Ja. Amen. Ja, takk, Jesus. Salvelsen. Ja. Ja, hvordan får jeg den? Det er ikke peiling. Den som ber han får? Ja. Er det ikke det da? Ja. Den som ber han får. Og Gud, han gir ikke steiner og skorpioner og alt dette greiene her. Sånn. Han gir oss det vi ber om. Og når du ber i Jesu Kristi navn, så er det Jesus som svarer. Og hvis du ber om å bli fylt av den hellige ånd, så er det den hellige ånd du blir fylt av, ikke noe annet. Hvis du ber i Jesu Kristi navn til Gud Faders ære, så er det det du får. Og ikke vær så redd for at det skal være noe annet. Det som er det herligheten, er det enda mer. Altså, nå har du liksom sagt at du bare blir frelst. Og så må jeg døpe meg. Og så må jeg liksom, så må jeg bli døpt i hele år. Ja. Og nå skal jeg salves også nå. Amen. Det gjør jeg. Jesus, enda meg. Ja, Gud. Nei, det er jo en frihet til det. Det er jo sånn frihet til det. Det gjør at de ting jeg ikke tør, de tør jeg plutselig. Ikke sant? Når jeg står der i Afrika og ikke skjønner noen ting annet, så man bare blåser opp i
kaputt. Ikke fordi at jeg så tøff, men fordi den hellige ånd. Ja. Amen. Så er det sånn. Amen. Ja, takk, Jesus. Jeg kjenner jeg har ikke noe. Innimellom slår det til så det synger. Men ikke ofte nok. Jeg tørser. Jeg tørser. Jeg skulle ønske jeg liksom, altså om jeg ikke har fått ut noe annet fornuftig her i kveld, så bare, og at hvis jeg har gjort det tørst, etter å si, Herre, gi meg dette vannet. Gi meg dette vannet. Gi meg dette vannet. Jeg må ha. Jeg trenger innlagt vann. Jeg trenger å ha denne kraften som bryter lenker og bånd, og som også setter meg fri. For å fra alt fra meg selv, han kom for å sette oss i frihet fra oss selv, og fra alt. Miste alle hendinger. Halleluja. Da bryr du deg ikke av at hvis folk kritiserer deg. Du bryr deg ikke hvis folk ler. Du bryr deg ikke hvis folk begynner å pikke noe som helst. Du bryr deg ikke, for du er så herlig og dømt din hellige ånd. Og det eneste du tenker er bare Jesus. Elsker deg, Jesus. Det er det du puster, det er det du synger, det er det du tenker, det er det du glemmer av. Det er så bare Jesus. Ja, amen. Og så sånner du igjen. Og så er det bare den her, at du kjenner at det er en sånn frihet. Mer av det. Åh, kjære venn, hvor skal vi gå herfra? Nå er jeg jo, jeg kan jo ikke... Jeg har ikke sagt mye enda, men... Åh, Jesus. Fylt med den hellige ånd. Og kraft. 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 Kraft ifra det høye. Kraft. Jeg er kraft. Altså, ikke fordi at jeg skal, men fordi at jeg blir for din skyld. Jeg håper noen vil ha kraft for min skyld. Jeg vil ha kraft for... For at Jesus skal bli stor. Den Gud som svarer med ild er Gud. Den Gud som svarer med salvelsen og kraften, det er Gud. Den Gud er vår Gud. Han er ikke noen pingle som bare sitter der og venter på et navn. Han er Guds herlige, hellige, nydelige, forvandlende livskraft som alltid er der for oss. Han er den som jeg avhengig av til å be. Han er den som jeg avhengig av til å synge. Han er den som gir oss lovsanger ifra vårt innerste vesen. Han er den som satt mamma fri fra lenker og bånd. Han er den som gjør alt. Uten han kan vi ikke gjøre. Så, kjære Gud. Sånn at han skal være på dere. Men hellige ånd. Oi. Ja, ja. Rent ikke våre hjerter. Rent ikke våre hjerter. Ikke sant, vi har ild, så fire, fire, nei. Brennende hjerter. Brennende hjerter. Vi satte brant, og jeg gikk sammen med Jesus. Åh, jeg kjente Jesus var så nær, hjertet mitt brant. Jeg brant ikke opp, jeg brant ikke ut, jeg brant ikke. Du kunne være i ildovne, men du brenner ikke opp. Det er liksom bare uansett, fordi at Jesus er så tett på, så bare brenner du, og brenner du, og brenner du, og brenner du, og brenner du. Fordi at han er den ditt hjerte elsker. Ja. Mangler man noe om man ikke har det her? Hvor er det? Når du er frelst. Født på ny. Elsket Herren. Kommer til himmelen. Men det er litt egoistisk, egentlig, å si at det er nok. Jeg vil ikke ha kraften for meg selv. Jeg vil ha den for de som lider, og de som sliter. Jeg vil ha den fordi jeg ønsker at Jesu navn skal tales om, at Jesu navn skal komme høyt opp. Jeg vil ha denne kraften, ikke for at jeg skal ha det koselig, men fordi jeg ønsker å sette mennesker i frihet. Jeg ønsker deg, og det å bare skulle sitte hjemme og si at jeg koser meg penne med lille lys, og ha med lille duk, og ha med lille andakt, og alt det greiene her, det er veldig egoistisk.
Jeg har billetten til himmelen, jeg skal ikke ha med meg noen. Jesus, du er alle. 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 Ja, skal vi bare be litt sammen? Skal vi bare tilbe ham? Jeg kan ikke overtale deg til å være tørst, men jeg håper jeg har liksom på en måte trigget noe. I det jeg selv egentlig står i, det jeg selv kjenner jeg lengter etter, jeg kjenner at det er. Ikke at jeg mangler noe, men på en måte så mangler jeg noe. Det er sånn, Så hvis du orker, så reis deg, og så bare priser vi Gud sammen, og så ser vi hva den hellige han gjør, og ser vi hva som skjer, og så får det bare skje det som skjer, tenker jeg. Og så får vi ikke være så opptatt av sidemann, men faktisk være opptatt av Kristus. Helligånd, vi vet at du bærer med deg salvelsen til oss. Himmelske Far, jeg ber i Jesu Kristi Nazarens navn om at vi må få lov til å få store doser av salvelsen i livene våre. Salvelse til å be, salvelse til å lese skriften, salvelse til å lovsynge, salvelse til å elske på tross av, salvelse til å bryte lenkene på. Herre, jeg ber. Herre, takk at vi står under en åpen himmel. Du åpnet himmelen, Jesus.